Takk, president. Veien ut av barnefattigdom, det går gjennom foreldrene sin inntekt. Og i forslag til statsbudsjett så vil regjeringen kutte kraftig i den økonomiske støtta til store barnefamilier i mottak. Jo flere barn har, jo større blir kuttet. En familie med to barn får ingen kutt, men har en familie fem barn, så får en kutt på 4000 kroner i måneden. Det betyr at det betyr godt under halvparten av satsene for sosial nødhjelp. Barnefattigdommen vil altså øke i mottak ved å kutte i støtten til familier med størst behov. Jeg kan ha respekt for at regjeringen vil ha tiltak mot såkalt økonomisk motivert migrasjon. Men kan statsministeren mene at det er riktig å straffe barn og familier i mottak som er så heldige eller uheldige og har flere søsken? Statsminister Solberg. President, da Stortinget diskuterte spørsmålet knyttet til innstramninger på flyktningetilstrømningen i fjor, så var man enige om at man skulle gå inn for å se på måter å stramme inn også på de ytelsene man får i mottak. Det har regjeringen fulgt opp med å sette et tak i forbindelse med budsjettet i år. Jeg mener at det er viktig at den perioden man er i mottak er kortest mulig, og det viktigste for barn og barnefattigdom når det gjelder asylsøkere og personer som da skal bli værende i Norge, det er at vi har en god integreringspolitikk. Det er at vi sørger for at vi løfter folk raskere inn i arbeidslivet og kommer til å klare seg bedre, vil være mye viktigere for foreldrene enn hvor mye de får mottak. Men dette var en del av de innstramningene som vi var enige om at vi skulle se på, og vi har lagt frem et forslag til det i budsjettet for at det ikke skulle være for gunstig å bo i et mottak. Det kan man selvfølgelig, når det ikke er så stort press i år, så kan man selvfølgelig løpe vekk fra de innstramningene man skulle forsøke seg på i fjor. Jeg tror det er lurt å være konsistent.